godt å se dere igjen. Vi har savnet dere, og jeg vet også at det mange av dere som har savnet kirken og fellesskapet med hverandre. Det 9 uker siden siste gang. Jeg sjekket, og det faktisk, de sier at kirken har ikke vært stengt så lenge som så mye i Norge siden svarte døgn. I det 15. kapittel. Jeg er det sanne vintreet, og min far er vinbonden. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver grein som bærer frukt, renser han, så den skal bære mer. Dere er alt rene på grunn av ordet jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt, hvis dere ikke blir i meg. Jeg er vintreet. Dere er greinene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Den som ikke blir i meg, blir kastet utenfor som en grein og visner. Og greinene blir samlet sammen og kastet på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil, og dere skal få det. For ved dette blir min far æret, at dere bærer mye frukt og blir mine disipler. Slik lyder det hellige evangeliet. Og i fortellingen så er Gud vingårdsbonden. Han går rundt, steller og passer på. Han gir næring til treet og klipper av visne greiner sånn at nye skudd får komme til. Kanskje binder han opp de greinene som trenger litt støtte. Gud som vingårdsbonden har en nær kjærlighet til vintreet. Det er nesten som det er en del av ham selv. Gud er vingårdsbonden, og i denne fortellingen så er Jesus Kristus selve vintreet eller vinstokken. Det er også et spennende bilde, for i motsetning til mange andre trær, for eksempel grantrærne som er ute i skogen her, som er veldig rette og store, sterke stammer. En veldig viktig del av treet er for så vidt stammen, mens grenene bare er litt punt, så er vintreet annerledes. Der er jo vinstokken, eller selve vinstammen, er veldig lite vesentlig, veldig liten. Og så er det masse greiner som vokser ut. Det er greinene som er det meste av treet. Og det blir da veldig spennende når Jesus sier at vi skal være grenene. Jesus er stammen, og Jesus er også hele treet. Så når jeg leser denne fortellingen, så leser jeg derfor en fortelling om hvor nær Jesus står oss mennesker. Sant? Når vi er grenene, så er vi del i ham. Samtidig er vi forbundet med stammen, med Jesus.
En flott bilde som forsøker å fortelle om den nære relasjonen mellom Gud og oss mennesker. Og så sier Jesus noe spennende i fortellingen. For å vokse og bli levende og sterke grener, så må vi aldri kutte av forbindelsen med treet til stammen. Det kan være fristende av og til, men det fører bare til at grenen visner og dør. Og når Jesus bruker bildet om at vi er grenene og han er vintreet, så er han opptatt av frukten som skal komme. Som gode grener på vintreet skal vi rett og slett produsere masse god frukt. Og hva kan Jesus mene med det? Jeg tror at denne frukten må være alle de gode tingene vi gjør mot hverandre. Når vi viser kjærlighet, når vi formidler håp, når vi ser utover oss selv og bryr oss om hverandre, da bærer vi god frukt. Og jeg tror ikke vi skal stresse med å bli en Moder Teresa eller en Frans av Assisi. Men jeg tror at om vi lever livene våre med denne forbindelsen til Gud, som en del av det store treet, så handler det kanskje mer om å bli oss selv, om å bli det som Gud har skapt oss til. La Gud få plass i livet vårt. Ikke stresse om å bli noe man ikke er. Og så må vi også huske at frykten ikke blir laget eller skapt bare av oss. Det er treet som helhet som skaper frykten. Det er jo ikke sånn at hver gren lager sin helt egne drue. Det er faktisk, druen kommer faktisk, den gode druen kommer faktisk ut fra det treet som grenen er en del av. Det står i teksten at et dårlig tre kan aldri skape god frukt. Så vi er en del av det gode treet, så vi skaper god frukt. Akkurat i disse dager så er det fristende å trekke en sammenligning med den store dugnadsinnsatsen som nesten alle av oss har vært med på og har bidratt til her i Norge. Også det på en måte er en, og nå, sant? Nå ser det ut som at vi får se noen av fryktene som den innsatsen har gjort. Det med at færre blir syke og dør av sykdommen. Og da er det ikke bare min enkelte innsats som er årsaken til at vi bærer god frykt. Det er at vi har vært sammen om det. Og så er det kanskje noen som opplever denne fortellingen om vintreet og grenene som ikke så veldig hyggelig, som litt sånn streng og moralistisk, at jeg må bære mye god frukt. Hva skjer hvis jeg ikke gjør det? Hvis ikke så plukker vingårdsbonden av de tørre greinene og kaster det. Men da synes jeg det er spennende å lese fortellingen om det Jesus sier. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. Vi kan være liksom trygge på at vi skal bære frukt. Den kommer uansett. Det er litt som i mange av de andre fortellingene i Bibelen, hvor Gud gir uten at det alltid krever så mye igjen. Jeg begynte med å si noe om fellesskapet. Dette bildet er interessant fordi det på en måte setter ord på hvordan vi og Gud er tett forbundet med hverandre. Jeg liker bildet, og Paulus bruker jo et lignende bilde da han sammenligner oss og seg selv med en kropp, og vi er lemmene på kroppen. Også der er det en understrekning av den tette forbindelsen. Kristus er både hodet, men også hele kroppen, på en måte som kirken er hele kroppen. Det er viktig å understreke den tette forbindelsen som er. På den måten så er det mest naturlige måten å være kristen på, det er å være en del av et fellesskap. Da kan vi hjelpe hverandre, utfylle hverandre. Og derfor så er jeg så glad for at kirken nå er i ferd med å åpnes igjen. Jeg tror vi trenger kirken og trenger gudstjenestene for å kunne leve som kristne. I hvert fall så trenger jeg det. Og en ting til slutt. I teksten så står det mye om å bære mye frukt. Men det står også om å bære god frukt. Og jeg kan ikke så veldig mye om vintre og sånn og vin. Men jeg kan såpass mye at jeg vet at noe sånn veldig, veldig god vin, da er det på alltid de mengden som gjelder. Så av og til så kan det være ganske lite mengde med druer, men det er veldig eksklusivt, det er veldig god frukt. Så
Sånn at det, vi må ikke bare være opptatt av liksom, mengden heller, men kanskje kvaliteten på det. Og så leste jeg akkurat nå, når jeg kikket på den teksten, at det faktisk 10.000 forskjellige sorter vindruer i verden som brukes til vin i dag. Og kanskje kan vi tenke at også våre frukter er veldig forskjellige. Det er rom for forskjellighet. Og i dag så skal vi også få smake denne frukten av vintreet helt bokstavelig. Når vi skal feire nattverd sammen. Nattverden handler også om en frukt som vintreet gir tilgivelse og nåde. Mysterium, samtidig helt konkret. Ære være Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd som var, er og blir, en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. Thank you.